I dag har jeg fått en utfordring om å prate i 5 minutter om samboeren min, og det skal jeg gjøre. Det blir ganske lett match, tror jeg. Samboeren min, hun heter Line, født i 1977, så hun blir 47 år nå i juli måned, nå i 2024. Hun kommer fra Gøsdal, like nordvest for Lillehammer. Jeg møtte Line i 2004, da ble vi kjent på et nettsamfunn. Da fantes det helnorske nettsamfunn, da var det noe som het Nettvenn, som lå under portalen sol.no, før vi fikk den amerikanske Facebook-driten. Da traff hun på den Nettvenn-siden. Vi hadde vært profil. Hun hadde gitt profilbildet på sin, jeg hadde profilbildet på min. Vi begynte å chatte og fant tonen veldig fort. Etter hvert så fikk jeg tilsendt et bildetag, jeg likte det jeg så. Så vi chatta litt og bestemte oss for å møtes etter hvert. Vi møttes midt på sommeren i 2004, og det ble full klaff. Skal ikke si mer om det akkurat nå. Line, hun flyttet inn hos meg i 2005, sommeren 2005. Så vi var sammen et år før vi flyttet sammen. Jeg gikk rett ifra et annet forhold over til henne, for jeg var i et forhold som ikke var noe sunt for meg. Så jeg kutta det forholdet og gikk over til Line. Vi har nå vært sammen i 20 år når vi kommer til august. Så da har vi 20-årsjubileum. Og så har vi 19-årsjubileum før forlovelsen vår. Mange vil nok si at når han har vært forlovet i 19 år, så er det på tide å gifte seg, men vi skal ikke gifte oss. Vi har forlovelsen som et symbol på at vi hører sammen. Det er ikke noe løfte om at vi skal gifte oss. Line, hun har drivet med litt forskjellig. Hun har drivet med dagmamma-jobbing. Det gjorde jeg tidlig i starten vi var sammen. Så var jeg dagmamma for noen nabunger i gata våre. Det var jeg noen år. Så gikk jeg mer eller mindre ledig noen år, og så begynte jeg med hundestell. Stell til Pomeranien, den rasen vi har. Begynte med bad og klipp og sånt til Pomeranien, for å lære seg å klippe den rasen. Gikk på kurs og sånn. Og så begynte jeg å praktisere. Og tok på seg klippoppdrag for folk som har Pomeranien i nærområdet vårt. Og det har ballet på seg. Det har vært flere og flere med Pomeranien som har tatt kontakt med, som har kommet som kunder. Så hun har en ganske stor kundekrets nå. Så hun driver hjemmeantall og jobber med det. Har ikke jobbet hver dag. Noen uker jobber hver dag, andre ganger kan det være litt mindre. Men hun har generelt en god del oppdrag utover gjennom hele året. Ellers har hun drivet med line dance i mange år. Det har hun sluttet med nå, for hun har fått trøbbel med kneet sitt. Men hun var instruktør på line dance-klubben Western Kickers på Lillehammer i flere år. Da jobbet hun som line dance-instruktør, og det klarte hun veldig fint. Og hun praktiserte å danse selv for sin egen del. Så hun var veldig flink til å være med line dance. Veldig dyktig lærerinne, får jeg si. Så det var jeg litt stolt av at jeg drev meg det. Bare vent litt, skal jeg poste et brev her, så jeg snart er bare satt. Skal vi se. Ja, da er jeg i gang at. Skal vi se hva vi skal prate om? Jo, var line dance-instruktør. Hun driver også med en alternativ. Hun er en healer. Hun har gått en del kurs innen healing og litt sånne alternative ting. Hun har lært seg en god del med det. Så hun praktiserer blant annet reiki healing. Hovedsakelig som fjernhealing, men hun har også healet folk fysisk ansikt mot ansikt. Hun har hatt en del oppdrag på det også, men det har ikke tjent så mye på som på hundestellet, for det er litt... Hun har vært ganske rimelig i prisen der, så det er ikke noe jeg har kunnet tjent så veldig mye på, men hun har drivet med det innimellom også, mest før jeg begynte med hundeklippet. For etter jeg begynte med hundeklipping, så har jeg ikke hatt så mye tid og ork til å drive med det alternativet. Men hun har jo opplæring, gått kurs innen reiki healing. Og hun har også lært andre ting, liksom mediumskap og dyrekommunikasjon og sånn. Har hun lært litt av, så hun har lært veldig mye innen det alternativet og det som
mange kanskje ser på som overnaturlig, da, så kan hun veldig mye innen det, og jeg har fått en del trua på de tingene selv, da, etter jeg har hørt historier fra henne, og de hun har vært borti, ting har opplevd, og ting som klienten hennes har opplevd, så har jeg skjønt da, at dette er ikke helt å kimse ta. Så det var litt om det Line har drivet med. Vi har vært sammen i 20 år altså, har lært han veldig godt å kjenne på de årene. Vi har ikke noe perfekt forhold, men jeg synes vi har det bra slik vi har det. Vi har sli oss til ro med nøysomheten i livet. Vi har det ikke som andre par, for å si det sånn. Vi har det slik vi har det. Slik vi, har det. Vi har det ikke som alle andre, men vi har det slik som oss, for å si det sånn. Det synes jeg er veldig greit. Jeg er veldig fornøyd med det livet vi lever. Og jeg er veldig glad i Aline og håper jeg slipper å miste. Jeg er så egoistisk at jeg håper jeg døver før henne, så jeg slipper å oppleve sorgen av å miste henne. Så slik er det med den saken. Da har jeg pratet med Aline i over 5 minutter, så da har jeg bestilt den prøven.